good luck. Ja, farta på den. Farten, ja. Hvis du går inn på det som heter Eddik. Traff! Klinikk I bevegelig mål. Traff! Det der litt jønt ut. Første gang jeg skyter på bevegelig mål, og der fikk jeg 5 av 8, så det jeg veldig fornøyd med. Det var en stor opplevelse. Traff! Gjort det før, så. På 250 meter, ja. Skal fortelle deg faktisk lettere. For det litt smudere bevegelser. Klar! Ready! I'm very glad to have completed the match.